Øvelse 3. Jeg kaller dette for førstehjelpsøvelse. Hvis det er sånn at uhellet er ute og ryggen har låst seg helt, finn et gulv og legg deg ned på magen, og dette øvelsen som du trenger å gjøre. I somatisk deler vi øvelsene opp i små segmenter, sånn at du får delt inn i ulike muskelgrupper som samarbeider om en full bevegelse. Så i denne øvelsen her så vil du jobbe med nakken din, skulder, hele ryggen og sete og bakside og lår. Og det som denne øvelsen gjør, han gjenspeiler det å gå. For da bruker du muskler diagonalt på baksiden, går mot så hofte og skulder beveger seg når du går. Og det som du starter med her, det er å ligge på magen, legge hånda di under skinnet, albuen peker rett ut fra skulder, ikke høyere, og hodet er snudd hen imot den albuen som er bøyd. Motsatt arm ligger ned langs siden. Når du starter, så tenker du igjen pust. På innpust så vipper du albuen din rolig opp fra underlaget, og kanskje så kjenner du at du begynner å aktivere muskulatur bak skulderen din, og sakte gå ned. Og en gang til, på innpust, løfter rolig albuen din opp, og legg merke til om du kan føle at det foregår aktivitet bak skulderen din, og sakte gå ned. Neste gang så lar du albuen din være i ro, men på innpust så løfter du bare hodet, som om du skulle se over skulderen din. Så om du er ute og kjører bil, og trenger bytte av bil, så ser du over skulderen din. Og igjen løfter du bare så rolig som du kan. Kontrollere at du ikke går for høyt opp. La nakken få bestemme hvor mye du skal løfte hodet. Sakte gå ned igjen. Har du spenninger i nakken, så gjør dette skånsomt. Gjør en liten bevegelse fremfor en stor bevegelse. Nå skal du lime hånd og kinn sammen. Så neste gang du puster inn, så løfter du albuen, hånda di og hodet opp samtidig. Det er nesten som du roterer for å se opp mot taket. Puste deg opp, og puste og smelte sakte ned igjen. Legg merke til hvor langt nedover ryggen du kjenner til du begynner å jobbe. Puste en gang til, løfte hodet, hånd og albu opp. Registrere at det gjerne begynner å aktivere, heis ned til motsatt fot, og sakte gå tilbake. Nå slapp hodet og arm av, vi skal ned til motsatt fot. Neste innpust, så løfter du foten din sakte opp på gulvet. Og igjen, kun så høyt som ryggen din tillater å gå. Kjenn at du får kontakt med baksiden lår, og at setet strammer seg, og at du aktiverer ryggen din, og sakte gå ned. Så gjør du det en gang til. Pass på at når du løfter opp, så holder du hofteknoppene dine på bakken, sånn at du unngår å vri fra veien til den andre siden. Og sakte gå ned. Så de neste par gangene så skal du løfte alt samtidig, og dette er jo hele bevegelsen sånn som man skal gjøre i sin helhet. Så i starten så kan det være greit å dele opp bevegelsen sånn at du forstår alle musklene som er involvert. Men når du kan bevegelsene, så gjør du denne på denne måten som Frida gjør nå. Så på innpust så løfter du hodet, hånd, albu, motsatt fot, sakte opp fra bakken. Det som skjer, du lager en diagonal som går mellom motsatt skulder og hofte, og sakte senker ned igjen. Og igjen når du er klar, på innpust, løft hodet, albu, hånd, motsatt fot opp. Kjenn om du får kontakt langs ryggen din fra motsatt skulder til motsatt hofte. Og en gang til, puste deg opp. Forsiden slapper av, så vil det være lettere for ryggen din å gjøre en jobb. Og sakte gå ned. Når du gjør dette for deg selv, så holder det med å gjøre det 4 ganger per side. Så vi tar en aller siste. Du puster deg opp. Hele baksiden jobber. Nakken er aktiv, skulderen jobber. Ryggen din ser til baksiden bra. Og sakte gå ned igjen. Og mellom hver løft, så legger du deg ned og slapper helt av et par sekunder før du løfter opp på ny, fordi at
hjernen din og musklene trenger å kjenne forskjellen på når de er aktive og når de slapper av. Så tar vi jobb med andre siden nå. I somatikk så jobber vi med ganske få repetisjoner. Det holder mellom 3-5 repetisjoner, fordi det handler om å gjøre øvelsene bevisst, gjøre det sakte og kontrollert. Da klarer hjernen å konsentrere seg og fokusere på det som man gjør. Hvis du hadde gjort 20-30 repetisjoner, så hadde du skrudd på autopiloten din, og ikke egentlig vært så veldig mye bevisst på hva muskler som jobbet, og når grensen din var nådd. Men når du får repetisjoner så sakte, kontrollert og bevisst, som Frida gjør nå, så er du veldig til stede i det som du gjør, og bruker hjernen på en måte for å lære å få disse musklene som er aktive til å slappe av. Så vi deler opp på denne siden nå. Start med bare å løfte albuen når du puster inn. Registrer om du har aktivitet bak skulderen din, og sakte på den igjen. Og inn igjen til. Løft albuen på rolig opp, og senk albuen sakte ned igjen. Så lar du albuen hvile. Denne gangen så løfter du bare hodet som om du skulle se over skulderen din. Du begynner å aktivere ryggen din, og senker hodet ned igjen. Og når du løfter så sakte, så vil også hjernen din registrere når grensen din er nå. Du kan ikke gå så veldig mye høyere hvis det er smerte. Du stopper før du gjør vondt. Løft hodet opp, og sakte gå ned igjen. Så setter du det sammen med hånd, albu, hodet, som alt løftes opp samtidig. Hånd og kinn limer til sammen. Håndflaten blir med opp fra gulvet. Puste inn, aktiverer baksiden. Og smelter sakte ned igjen. Og en gang til. Løft rolig opp. Legg merke til hvor langt ned på kroppen du kjenner aktivitet. Og sakte når du smelter helt tilbake til underlaget. Legg merke til at kroppen din slapper helt av før du skal gå inn. Nå skal vi ned til motsatt fot, hodet, skulder, arm og slapp av. Trekk pusten din og løfte foten sakte opp på bakken. Lår jobber, sete aktiv, ryggen er aktiv. Og senker rolig ned igjen. Og igjen, puste inn, løfte foten din opp. Og sakte gå ned. Så skal vi sette alt sammen til en hel bevegelse. Når du puster inn, du puster hele veien opp, så løfter du hånd, albu, hode, motsatt fot. Igjen med skapet mønster som går diagonalt, men når skulderen motsatt hofte. Og sakte på den ene. Du løfter kun så høyt som du har forutsetninger til å gå. Pass på at ikke du presser grensene dine. Hvis du er vant med å presse deg selv, så skal du unngå det i disse bevegelsene. Pass på at du ikke går inn i gamle av å gå fullt og helt inn. Så stopp før du er vondt. En gang til. Gå innpust. Løft rolig opp. Albuen vippes opp mot taket. Hodet kommer lett opp på bakken. Foten løftes opp med skapet. Skrå diagonal mellom skulder og motsatt hofte. Senk rolig ned. Og gå inn i det siste. Veldig bra. Og strekk. Når du kommer ned til bakken igjen, så gir du helt slipp, sånn at kroppen din får registrert hvordan det er å slappe av.